Hei, velkommen til Chateau Neuf. Jeg er protokollføren for dette vignettespillet du nå skal se, og jeg tenkte en liten introduksjon var høvelikt for oss uvitende. Chateau Neuf er et bygg situert i Oslo, i enden av Bogstadveien på Beste Major. Og det fungerer både som et bakteppe og som en hovedrolle i denne fortellingen. Her holder til Det Norske Studentersamfunn, DNS, og har gjort det siden 1973, etter å ha ført en omflakkende tilværelse i nesten halvannet århundre. Bygget ble bygd med hensikt om å være et mekka for studentene. Rommet ble utformet for livlige debatter og engasjerte forelesninger, og med arenaer for etterfølgende og ofte påseilt sosialisering. Hensikten ble imidlertid dødfødt da markedets usynlige hånd uunngåelig nok viste seg. Og når bygget sto ferdigstilt, hadde det allerede opparbeidet seg en betraktelig gjeld som måtte håndteres. Følgelig ble Chateau Neuf atter et statlig eid flerbruksbygg, konstant på randen av fullstendig økonomisk kollaps, med et stødig roterende leietakere av alle slag. Fra solidaritetskonserter til boksekamper, fra studentforeninger til private sexfester. Disse brukstilfellene er interessante å se på de, men det er et annet aspekt med Chateau Neuf jeg synes er vesentlig mye mer interessant. Bygget i seg selv. For hva gjør et bygg til det det er egentlig? Er det veggene som holder oppe taket?
Er det geografisk beliggenhet per polarkoordinator? Eller er det folka som er her inne? Hva enn du tenker her, stemmer. Et bygg er jo, som alt annet her i verden, en abstraksjon. Men abstraksjoner får oss bare delvis i mål. For la oss kikke et øyeblikk på jorda under bygget her. Det er et tydelig menneskelig avtrykk å skimte. Bogstadskogen pleide nemlig være her å finne. Rå natur, grønn og fuktig. Man tror noen tenkte over kontrasten de påførte når de la ned grunnsteinen i 63. Men nå tenker jeg vi har spunnet nok vev til at jeg kan begynne strikking av det her spillet. Så la meg ta oss tilbake til det norske studentersamfunn, som i skrivende stund drifter Chateau Neuf et kvart århundre inn i det tredje årtusen. Og grunnsteinen for denne driften er vaktene på huset, internt kjent som slottsmestre. Jeg er her hos dere i dag for å gi dere en mulighet til å tjene millioner på millioner på millioner og millioner av kroner. Jeg har gjort klart en presentasjon som skal forklare dette her litt bedre. Millioner på millioner av kroner. Alle har noe å vinne på denne avtalen. NMH for 9200 kvadratmeter moden til innhøsting i et lokale, i et bygg, der kulturen nærmest renner av veggene. Jeg begynte å trene på Domus Atletica. Nå er jeg leder for kommunikasjonsavdelingen til SIO Bolig. Vi i SIO vil gjerne ha dere, DNS, selveste Den norske studentforening, med på å bygge et nytt studentbygg i Oslo, for hele Oslo, der vi har muligheten til å gi studenten det vi mener studenten trenger, og vi har full kontroll. Et sted der vi har muligheten til å tilby studentene det vi mener at studentene trenger. I tillegg så får dere muligheten til å få et flunkende nytt studentbygg, et flunkende nytt lokale, der hvor dere kan boltre dere i høy standard, masse arealplass, masse, for ikke å glemme millioner og millioner og kroner. Vi i SIO, vi står alltid på studentens side. Vi vil yte og gjøre det beste for at studentene skal ha økt trivsel og gjøre studenttiden så bra som mulig. Takk for meg. Millioner på millioner skader jo ikke, men vi i DNS stiller oss prinsipielt imot deres ønske om å kontrollere studentmiljøet. Samfunnsmessig har det en viktig funksjon at vi ikke har et studenthus i sentrum for den i 2012. Men jeg tror noen av dette tilbudet er vi jevnt over imot.
Så fort som overhodet mulig. Ok. Ja, bare spring opp, så kommer vi. Ja. Ok, jeg kommer opp og ser. Yes. Tusen takk. Jeg så den nye skuespilleren går helt bananas på gipsen, og det bare må passe opp. Lykke til. Millioner. Takk, jo. Ja. Ja, det begynner her om ikke så lenge. Ja, kan jeg få ID så lenge? Ja. Hvor svindelig så? Det, ja. Men du, Ja. hvor er toalettet? Takk Gud, det var bare deg, mannen. Ja, hyggelig å se deg også. Lang dag, eller? Ja, du vet hvordan det går. Ja. Uansett, vi må opp i storsalen hvis du kan bli med og se på ting. Ja, det er greit. Der. Der da, vet du. Åja, oi. Ja, hva tenker du? Ja, hva tenker du? Nei, altså, jeg er ikke helt mye greier, men samme, altså, folk Nei. må jo få gjøre det de vil. Men hva tenker du må få den ned da, vet du? Det kan ikke være der og dette ned midt under show. Nei, det er sant. Ekspedisjon til slottsmester. Svarer. Det er syklubber her. Skulle gjerne ha låst opp et møterom. Ja, jeg kommer ned der. Yes, men da er den ditt problem. Jeg må ned og ta syklubben. Ja, Da vi snakkes. yes. You can make it there. You'll make it anywhere. Er du student? Ja. Ja. Og NFK-medlem? Ja. Ok, herlig. Supert. Ja, Ja. Da er det bare å gå og sette deg, går du? bra. Tusen takk. Ja, jeg tenker bare jeg kan begynne. Ja. Hei folkens, velkommen til Simon F. og denne visningen av Pasolinis Teorema på analog 35 mm film. Sånn som jeg har forstått det, dette er faktisk første gang denne filmen ble vist på norske kinoer siden premieren i 1968. Så først og fremst vil jeg bare takke Norsk Filmklubbforbund og Nasjonalbiblioteket for allhåndtoskopien, som har forvist denne filmen på et format verdig det surrealistiske mesterverket det faktisk er. Men før vi begynner vil jeg gjerne si et par ord om kunsten.
om dere tillater meg. For hva er egentlig kunstens hensikt? Hva er filmens hensikt? Dette er selvfølgelig spørsmål som ikke har noen enkle svar, men det pleier jo bare ofte å indikere at spørsmålet inneholder en dybde forbi de enkle svar. Jeg ser en ganske tydelig parallell mellom kunst og språk, og denne parallellen er rotfestet i et av mine favorittkonsepter, abstraksjoner. Abstraksjoner er nemlig resultatet fra både språk og kunst. I språkets verden så blir vi enige om at visse lyder satt i sekvens betyr konkrete ting. Bakke eller lerret, ordet i seg selv har ikke noen iboende betydning, men alle i dette rommet forstår allikevel hva jeg refererer til. Dette er en abstraksjon av den virkelige verden. Med ord så kan en beskrive at et ansikt er trist, det er leit, det er lykkelig, melankolsk til og med. Men ordenes abstraksjoner får oss bare så langt. Alle kan huske å ha opplevd noe der språket kommer til kort, der vi gjerne ikke har ord for å beskrive hva en føler. Om det er stemningen i lufta en høstkveld, eller om det er å holde rundt noen en er glad i. Den overveldende eksistensielle vekta over bare vær. Her kommer ordet til kort, og det er akkurat her jeg føler at kunsten og filmen kan komme inn. Film for meg er et helt fantastisk verktøy for denne utforskelsen, og for å dele i denne utforskelsen med andre. Om det er i sofaen hjemme med familie, eller om det er en fullstappet kinosal. Og på den replikken tror jeg avslutter denne ingressen med en liten oppfordring. Våg dere å utforske inn i det ukjente gjennom denne filmen. Og våg dere å føle mer enn dere forstår. Ja, og så er brannutgang der og der. Og så er dere hjertelig velkommen til neste ukes visning av Shrek 2. Den er nesten utsolgt, så der må dere gjerne kjøpe billetter fort hvis dere vil komme til den. Ja, snurrfilm. Ja, det er bra. Hva sa du egentlig? Du snakket en stund. Et eller annet tull om abstraksjoner. Jeg går og gjør klart 3-4. Et par boys som sitter i kollektiv bestemmer seg for å skyte statsministeren mot. Ta den, Jon. Skal. Nei. Vi må finne det mest pettige noensinne som liksom motivet vårt. Hva er det så mange bananer?
Hello? Can you open up the course of the office? Kom in. Thank you. Nothing beats the live feel, you know? I know. But then again, I can't imagine you in a mosh pit. Oh, I've been in a mosh pit. Really? Oh yeah, what am I saying? You kind of like No, he can't. The continuity will be ruined. Yeah, we just keep cutting back and folkens, forth det er with more and more people. What the fuck did you say? We're out there. I got this. Guys, we got a problem. Beer and 5? Perfect. You guys ready? I just need to have this. I just leave it down here. It's a lot for taste. I'm really happy with it. That is awesome. Yeah. That's really fucking good. This is. Guys, I got the beer. Guys, come on, I got the beer. Shit, it's been a month.
her inne mørkerommet vårt. Og grunnen til at det kalles et mørkerom kommer vi snart til å forstå. Og dette da mørkerommet vårt. Ja. Så ja, her det temmelig mørkt, kan jeg si. Ja, så her har vi da våre kjemiske bad, hvor vi tar papiret stegvis fra et bad til andre, og fremkaller bildene. Og vi kan få det så lyst. Oi! Men det gjør vi ikke. Dette for større. Det her vi faktisk gjør bildene store. Så vi legger negativene her, projiserer bilder på papir, og så tar vi det papiret opp igjen. Og så man bruker den først. Vi bruker den først. Skjønner, så kult! Oi, sorry. Så går du fra bad til vask. Ferdig. Hvor lang tid tar det? Det tar et par minutter totalt. Wow! Det kommer frem her. Så det var filmen. Det ser creepy her da. Ja, veldig. Men la oss ta den til røyk så. Ja, det er sterkt. Ja, hallo. Gidder du å hente en greie i 6. etasje, eller? Ja, supert. Jeg kommer. Da var det plass. Da hadde du så langt det jeg bare tenkte selv. Gidder du å fikse de stolene som var med i kjelleren, forresten?
Ja, vi begynner snart. Hadde en pils? Ja, er du student? Ja. Ja, har du studentbevis? Ja. Jeg kunne fått en til. Ja, Steff. Takk. Vær så god. Take it away! Jeg elsker jazz. Ok, folkens. Hallo og velkommen til onsdagsdebatt her på vakre Chateau Neuf. Hyggelig å se at så mange er interessert i dagens tema, som har blitt sendt inn av et individ som ønsker å forbli anonym. Og det lyder som følgende. Burde Chateau Neuf som studenthus være apolitisk, uavhengig av studenters verdenssyn? Og er dette i det hele tatt mulig? Så, sannelig et interessant tema med masse rom for diskusjon. Mitt navn er Vegard, og jeg kommer til å være deres ordstyrer i dag, og jeg gleder meg masse til å lede dere gjennom dagens debatt. Og nå skal jeg introdusere dagens debattanter. Til deres høyre, vår gjest fra Unge Høyre,
Bredo har en mastergrad i filosofi, og han tar for tiden en doktorgrad på BI om økonomiske insentiver til dypsposering, sponset av CocoPhillips Skandinavia. Bredo har også masse erfaring fra ungdomspolitikken, og fra en rekke verv på både lokal og nasjonal skala. Han er for tiden leder i Unge Høyre, hvor jeg har hatt gleden av å være økonomiansvarlig det siste året. Bredo, tusen takk for at du tar deg tiden til å komme hit og snakke med oss i dag. Jo, mange takk. Jeg skal bare legge til den introduksjonen din, som var veldig fin den. Men du glemte at jeg var praktikant på den norske ambassaden i Mikronesia. Oi. Ja, jeg beklager. Jeg skal få med ned til neste debatt. Ja. Til deres venstre. Olav fra Rødungdom. Så det var emnet og dagens debattanter. Før vi kom hit i dag, så trakk vi lodd om hvem som kom til å få ordet først. Og det ble jammen meg Bredo. Så Bredo, vær så god, ordet er ditt. Jo, takk skal du ha. Jeg liker jo å ta imot ord. Ord er jo som kjent logos på gammelgresk. Og ordet var det første som ble til. Ja. Per Johannes evangeliet. Det er sannelig noen kloke ord, Bredo. Chateauneuf sin forrige epoke som et politisk hus har jo en historie. Vi sendte blant annet penger til Pol Pot, og det var jo ikke så veldig bra. Kan ikke noe sånt skje igjen? Hvis Chateauneuf skal være et politisk studenthus. Jo, ærede ordstyrer, så jeg må si at det var et veldig godt poeng du hadde. Jeg kunne ikke sagt det bedre selv. Og ja, så klart, noe sånt kan jo skje igjen. Hvis vi skal overlate til studentersamfunnet til å innta den type innstillinger. Det er farlige innstillinger, er det ikke? Radikale innstillinger. Det er potensielt høyst farlige innstillinger. Ja, ekstreme innstillinger. Ekstreme innstillinger, ja. Kunne ikke sagt det bedre selv, jeg. Ja, da har du noe bedre å si selv, da, Ola? Ja, jeg vil nå si det er ganske idiotisk å bare ta fram et eksempel. Det er jo noe som har skjedd, da. Du må jo... Det er noe som har skjedd, ja. Men ja, da kan det jo skje igjen. Det kan skje igjen, men det er noe bedre å la studentene bestemme selv. La studentene sende penger til Pol Pot, la ditten begå folkemord, la ditten gjøre ditten og datten. Studentersamfunnet er en demokratisk organisasjon. Ja, hva ville Schopenhauer ha sagt om dette? Jeg tror Schopenhauer ville sagt at alt i verden er lidelse. Og studentpolitikk generelt er i hvert fall lidelse. Ja, bringer vi ikke med lidelse over studentene ved at Chateauneuf skal være et politisk studenthus, Olav? Risikerer vi ikke at Chateauneuf ender opp med å sende penger til sånne som Pol Pot igjen? Jeg vil ikke si at vi risikerer det. Det har kanskje skjedd en gang. De studentene som den gang tok den avgjørelsen. Ja, men hvis det har skjedd en gang, så kan det jo skje en til gang, kanskje? Nei, jeg tenker studentene selv klarer å ta gode beslutninger. Ja, men hvis de gjorde det tidligere, hvorfor kan ikke de gjøre det igjen? Det kan hende det er blitt gjort noen feil. Ja, så det kan hende det skjer. Det er noe mye snakk om Har Våk gått for langt? Det er ikke relevant akkurat nå. Ja, men da snakker vi om kanselleringskultur. Plutselig så blir studenter kansellert også. Jeg er ordstyrer her, og så tror jeg vi har hørt nok fra deg her. Bredo, hva har du å si til det? Nei, det er jo da den enorme arrogansen min motstander sitter med, i at han tror at selvfølgelig hadde bare han og hans generasjon fått lov å drive med kommunisme, så hadde de fått det til å vinke. Selvfølgelig ignorerer de all historisk evidens, all erfaring som tilsier at kommunisme har aldri fungert i praksis, noe sted, noen gang. Til tross for at over en tredjedel av menneskeheten på et tidspunkt levde under kommunistiske regimer. Ja, men Olav, kommunismen har jo aldri fungert, så hvorfor fortsetter du å blabbe om det her? Jeg fortsetter ikke å blabbe om det. Det er dere som dreier opp det hele tiden. Som jeg sa flere ganger. Men du er jo kommunist, er du ikke? Det er ikke relevant. Ja, men nå må du svare på spørsmålet. Jeg er her for å representere... Hvis ikke du skal svare på spørsmålet, så kan ikke vi... Jeg skal representere Rød Ungdom. Jeg ønsker å ha en saklig debatt her. Da må du svare på spørsmålet. Jeg forsøker å gjøre det. Ja, er du kommunist eller ikke? Det er ikke relevant. Jeg representerer Rød Ungdom i denne debatten. Ja, det har vi hørt nok fra deg her. Riktig Bredo. Han driver med politikk for folkemorderske regimer. Jeg vil bare påpeke det.
Nei, jeg må jo bare påpeke at jeg ville ikke tatt imot råd fra en mann som ser ut som en iskremselger fra 1950-tallet. Ja, ser du ut som en iskremselger, Olav? Nei, først og fremst vil jeg si at hvis du tenker dette iskremselgerantrekk, så ser ikke du så godt. Dette kapteinantrekk. Hva synes du om det, Breno? Jeg synes det forferdelig hva slags personangrep jeg blir utsatt for her. Ja, jeg vil ha meg frabedt det. Jeg har ikke utsatt deg for noen personangrep, men jeg vil gjerne gjøre det hvis du fortsetter slik. Enn mannen. Ja. Så når du kalte han Hitler, var ikke det et personangrep? Jeg har ikke kalt noen Hitler. Jeg er ganske sikker. Da snakker vi om kanselleringskultur, gjør vi ikke? Jo, altså det er jo helt klart en del av den ytterliggående venstresiden meninger. Men jeg vil bare påpeke at det min motstander her sier, er jo at han ønsker at hva studentene mener skal ha en stor innvirkning, skal ha konsekvenser, uten at han kan utrede for hvilke konsekvenser det vil få. For så vidt en uheldig konsekvens av at den type studentersamfunn skal innta den type politiske innstillinger, er jo at det ofte blir kjørt igjennom av en ganske radikale og ekstreme og ytterliggående krefter og noe sånt. Er ikke du litt ansvarlig for folkemord i Kambodsja? Nei, vet du hva? Det gidder ikke jeg mer, altså. Skal du bare tillate han å forsvinne en annen dimensjon på den måten? Hva skal jeg gjøre med det? Du har hatt en veldig partisk ordstyrer. Ja, svaret. Pizza! Ja, ok. Snart. Jeg kommer snart. Pizza. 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 Pizza? Pizza. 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 Pizza.
Her igjen. Vi nærmer oss midtpunktet nå, og du merker kanskje at bygget har noen sprekker i seg rundt omkring, fra hvis rare, uvirkelige entiteter og konsepter smyger seg ut. Så på dette tidspunktet spør jeg deg, hvor tenker du vi skal ta veien videre? Hvor mener du vi burde gå? Igjen sier jeg, hva en bilde du har nå, stemmer. I stedet for å kjede dere med atter en historielekse, tenker jeg bare jeg vil minne dere på disse her abstraksjonene jeg snakket om. Disse forenklingene. Bygget, personene, historiene du ser utspille seg. Hvordan ellers kan man håpe på å forstå hva som skjer i andres sinn og sjel, om ikke gjennom abstraksjoner? Om det ikke forenkles? Så jeg spør deg igjen, hva tenker du veien videre er? Dude. Thanks. Nice. Hva er rankingen da? Kom igjen. Nei, det blir ikke noe ranking. Hva er ranking? Nei. Kom igjen, det er på radio. Og med det takker vi for oss. Vi håper dere kommer tilbake igjen neste uke. Ha en fortsatt fin uke, dere som lytter. Ha det! Ha det. Kjøre ned. Første etasje. Jævlig bra sending, ass. Ja, takk sammen. Det var kjempegøy. Ja. Herregud. Jeg glemte mobilen. Jeg må bare gå og hente den. Men vi ses neste uke. Ja. Ja, fett. Thanks.
fy faen, du skremte ræva av meg. Nei, jeg bare glemte telefonen nå. Ja. Fant du din? Ja, den har jeg. Men jeg må egentlig gå nå. Vi snakkes. Jeg må stikke. Ekspedisjon til slottsmester. Så det? Bla, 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 bla. Ja, bla, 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 bla. Ja, ok. Kommer straks. Kjære publikum. Rett før innspillingen av vignetten du nå skal se, hadde det seg slik at det deltes ut gratis bonger i baren på Chateau Neuf. Følgelig hadde regissør Henrik 3 pils mer enn han egentlig hadde tenkt å innta denne kvelden. Publikum bes derfor ta forbehold om at denne vignetten kanskje ikke gir helt mening, til og med tatt i betraktning hvor lite de foregående vignetter har gitt mening. Regissør Henrik vil imidlertid også presisere at ølen smakte helt utsøkt, og at det bare er naturlig at kunsten må vike for legemets lyster. Jeg gir meg ikke relling før jeg har reddet Hjalmar fra dine klør. Det burde bli verst for han. Tar du livsløgnen bort fra en gjennomsnittsmenneske, tar du lykken fra han samtidig. Det går hardt, altså. Ja, ikke sant? Det er veldig bra. Det er godt å spille sagt. De bare blar til side 32, så kan vi se litt videre. Hei, folkens. Vi har en liten omstigning. Fuck cab. For meg. Ok, gå til side 14, så tar vi det derfra. Du begynner. Nei. Det ser ut som noe er det... Manus er riktig, bare les det som står der. Hvorfor bry deg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Litt mer pause mellom delsetningene. Ok. Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om alt det som ikke skjedde? Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Hedvig beveger seg mot høyre. Nei, ikke beveg deg mens du sier det. Det er bare en replikk. Det er ikke en sceneanvisning. Ok. Ja. Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Hedvig beveger seg mot høyre, nærmere relling. Hedvig, parentes til relling. Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Hedvig, parentes med sorg. Hvorfor bry seg om alt som skjedde? Nei. Ingen sceneangivelser, bare les det som står på arket. Hedvig, parentes med sorg. Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Hedvig går til relling, tar et strupetak på ham. Hedvig, parentes sint. Hvorfor bry seg om alt som skjedde, når man kan bry seg om det som ikke skjedde? Scenen slutter. Ja, hva tenker dere? Nei, altså det var jo litt sånn eksperiment, eksperimentelt, Vel, kanskje litt tøst? Ja, kanskje det.
lyset der, altså. Hallo, svarer. Det er kaffeforeningen. Kunne du åpne bokkafé? Ja, ok. Jeg det snart. Takk så hjertelig. Kaffe er en fabelaktig drikke. Altså, den begynner sin reise i fjellene i Etiopia, hvor det legges hundrevis av arbeidstimer i å dyrke og vedlikeholde og plukke de beste bærene som kommer til å bli kaffen vi har her i dag. Etter plukking så sendes den til en vaskestasjon hvor fruktkjøttet fjernes, og så til fermentering for å utvikle disse fantastiske, karakteristiske etiopiske kaffesmakene. Og deretter begynner den sin lange reise over havet etter å ha blitt pakket i poser flere måneder ut på sjøen, og så hit til oss i Kaffeforeningen, hvor vi gjør vårt beste med høy presisjon og brygge denne kaffen på en så optimal måte for å fremheve disse naturlige smakene, alle disse fantastiske smakene som har blitt utviklet gjennom en lang reise over hele verden. Ja, det er derfor jeg elsker kaffe. Og ikke bare god kaffe, ikke bare den gode kaffen vi lager her, men middelmådig kaffe. Det er noe fantastisk, det er en kunst å kunne nyte helt OK kopp. En kopp som gjør at du setter pris så mye mer på denne gode kaffen, og den som setter perspektivet på hele kaffeopplevelsen. Fordi den kaffen har også vært på en reise gjennom hele verden. En reise gjennom naturens uskyld og utnyttelse. Og det, ja, all kaffe er fantastisk, og det er derfor jeg elsker kaffe så mye. For å være helt ærlig med deg, så vil jeg bare ha en kopp kaffe. Ja, ok. Tror jeg må nyse. Ah! Heisen går ikke opp herfra. Åh, du skremte meg.
hvorfor vil du egentlig ut? Hæ? Hva snakker du om? Det er jo ganske fint her nede. Alt er så mørkt, det er skittent, litt dystert. Det er jo fint og greit det, men akkurat i dag så vil jeg egentlig bare spille D&D med noen venner. Rollespill. Har du tenkt på hvorfor du trekkes til rollespill? Er det kanskje noe som du ikke tør å møte i den virkelige verden, som du heller erstatter med fæle, store monstre i fantasiverdener? Nei, det er jo ikke... Det er ikke det. Jeg spiller rollespill for å henge med vennene mine. Og jeg har jo spilt siden jeg var liten. Og nå er du voksen, mener du? Altså, jeg har vært her i flere år, men jeg kan ikke huske å ha sett deg noe sted. Hvem er du egentlig? Jeg hører til veggene. Jeg hører veggene snakke. Ja vel, hvem er det som driver med rollespill nå? Det kommer og går mange her i bygget. Er ikke det bare bra da? De som henger igjen her for lenge, som legger for mye av seg selv i disse veggene, når de ikke kan være her lenger, så gjenstår det bare et skall av personen de var før de kom hit. Hæ? Er ikke det bare et bygg? Et stygt, gammelt kommunalbygg fra 70-tallet? Bare? Har du tenkt over at de fleste som blir værende her for lenge er menn? Åh, endelig! Her er utgangen. Kommer du? Maria, er du sikker på at du ikke vil bli her? Nei, tross hvor fin denne samtalen har vært, så tror jeg at jeg må gå nå. Lykke til hvem enn du er, og med hva enn du driver med her nede. Gjør som du vil, Maria. Alle havner her nede. Til slutt. Brettspillkveld med UiO Gaming spilles inn foran et live studiopublikum. Det kommer du ikke langt med. Gjør jeg ikke? Din tur, kompis. Nei, men se der. Det gikk kanskje ikke helt som du tenkte.
Du tenker sikkert at dette var vitsen i denne vignetten. At vi satt her og tok et såpass tilfeldig spill som stigespillet så seriøst som vi gjorde. Men det tar du helt feil. Livet er nemlig akkurat som stigespillet. Vi gjør noe tilfeldige ting her og der, og føler vi er på rett spor. Men så plutselig faller man tilbake. Går det greit med? Ja da, han gir ut av bare å spille. Du må bare fullføre reglene sin. Målet er å holde ut lenge nok til å nå frem. Stigespillet blir på denne måten et mikrokosmos, som gjenspeiler det uforståelige makrokosmoset vi kaller for livet. På ett punkt må man alle bare akseptere tilfeldighetens gang. Han har faktisk noen ganske interessante poeng av og til. Du skulle hørt dem til adenkapitalismen, så han tappte i monopol. Men for å vise at vi vet at det er ikke ekte. Vil dere spille en runde til? Ja, gjerne. I don't know, liksom. Det er litt rart. Føles ut som det er liksom, det er på en måte siste gangfest for meg. Altså, det trenger jo ikke være det, og du kan jo komme tilbake når du er på besøk og sånt. Ja, men begynner å bli litt gammel da. Jeg vet ikke om jeg vil være en av deg. Svarer. Vil du også sette døren fra... Kom her. Ok, nice. Next. Mesdames, messieurs et autres, bonsoir. Velkommen alle til dette arrangementet av det franskspråklige institut på UiO, som passende nok arrangeres her i kveld på Chateau Neuf. Je suis Léa, og sammen med mine kolleger Gaute og Claire har jeg planlagt den kvelden vi skal ha her i dag.
Først skal vi høre en liten introkonsert med en fransk-norsk jazzgruppe, etterfulgt av et foredrag om flerspråklighet og hvordan det påvirker kulturbildet fra professor West ved Det lingvistiske institutt. Etter dette blir det mingling, hvor vi også serverer litt forskjellige retter, og hvor man kan kjøpe seg drikke i glassbaren rett ut forbi. Og helt til slutt, mer musikk. Før vi begynner, vil jeg bare takke mine kolleger på Det franskspråklige institutt, administrasjonen på UiO og ledelsen på Chateau Neuf, som alle bidro til at dette flotte arrangementet skjer i kveld. Men så vil jeg også særlig takke alle dere som har kommet i kveld og forklare hvorfor dette er så viktig. Jeg flyttet her til Oslo, fra en liten by i Frankrike. Jeg kjente ingen her i Norge og visste ikke helt hva jeg skulle gjøre med livet mitt her. Og siden jeg var ganske sjenert, var jeg veldig alene de første par ukene jeg bodde her. Men dette er ikke en trist historie, selv om det kanskje høres sånn ut. De første ukene jeg bodde her, var jeg ute på et kulturarrangement nesten hver eneste kveld. Mitt hjerte brenner sterkest for film, så mesteparten av disse var på Cinemateket og Vega. Og det var på Vega jeg endte opp på en norsk-fransk filmkveld, med en panelsamtale arrangert av Det franskspråklige institutt. Et voilà. Nå står jeg her. Dette er hvorfor det er så viktig med arrangementer som dette. Plutselig sitter det noen i publikum her som trengte akkurat dette for å finne sin vei. Tusen takk for at dere kom hit i kveld. Merci. Bien? Ja, det var helt perfekt. Hele salen kommer til å forelske seg. Men nå er det bare 3 timer til det kommer mer folk. Har du lyst til å se en del? Château Neuf est un navire. Ça nous retient d'où nous venons, où que nous allions. Le voyage est différent, d'un rivage à l'autre, sur différentes mers. Ce n'est jamais pareil. Certains ne restent qu'un instant, d'autres trop longtemps. Mais en fin de compte, nous partons tous. Château Neuf, ce navire. Une fois, j'ai vu une troupe d'improvisation au sous-sol là-bas. Ils m'ont vu, mais ils ont improvisé comme si je n'étais pas. Comme si je n'existais pas. J'ai pensé à la scène, à jouer. Je suis trop réservée pour monter, trop timide. Mais jouer, ça m'intrigue. J'ai l'impression d'être toujours en train de performer. Car qu'est-ce qu'une personnalité, une identité ou une langue? Ne suis-je pas en train de jouer? N'est-ce pas un costume que je porte? Je mets un masque même pour voir mes amis, un autre pour voir le monde, encore un autre pour me voir dans le miroir, nue et seule. N'est-ce pas juste un jeu? Mais est-ce important finalement? Est-ce que le fait que tout cela soit un jeu rend tout cela faux? Si en faisant semblant d'avoir confiance en nous, nous agissons avec confiance, n'avons donc nous pas confiance en nous? Si j'imite un cœur gentil, et donc j'agis avec gentillesse, ne suis-je pas donc gentil? N'est-ce pas mieux si nous n'avons pas essayé?
Nous partons tous, mais le navire reste le même. Cette vie est un navire, et quelle joie c'est d'être et d'essayer, et quelle tristesse de cesser d'être et de s'empêcher. Mais finir, c'est embarquer. Pour quelque chose d'autre, quelque chose de nouveau. Avoir essayé pour réessayer. Châteauneuf est un navire pour ceux qui essaient. Det var en gang en Gillian som kjedet seg. Og som hun ofte gjorde, da kjedsomheten ble for mye, hadde hun tatt turen bort til Châteauneuf. Problemet var bare, der var det ingen andre. Gillian tok nemlig turen bort til Châteauneuf en dag hvor universet ville ha det slik at samtlige studenter i Oslo-regionen skulle uteksamineres før semesterslutt. Og dermed, Gillian var alene. Kjedsomheten var større enn hun noensinne hadde kjent på tidligere. Disse lokalene, som før hadde vært en trøst i slike stunder, virket nå å svelge henne hel der hun satt. De virket som et monument til kjedsomheten selv. Til og med ikke foreningslokalene kunne kurere hennes kjedsomhet. Men Gillian hadde en drøm. En drøm om sin egen fremtid, om hvem hun følte seg som. En drøm om å bli sett. Mine damer, herrer og andre, Konsertforeningen Betong har gleden av å presentere Gillian. Når hun samlet seg igjen etter å ha drømt seg bort, var Gillian fremdeles alene. Men etter drømmen var det noe som hadde endret seg i Gillian. Nå måtte Gillian bæsje.
Ja, må du oppsummere hva Chateauneuf, hva liksom Chateauneuf, hvordan får du det? Chateauneuf veldig mye. Det er nesten litt for mye. Det er nesten litt for mye, ja. Til å få inn i, ja. Ja, nei, jeg sliter med det. Sånn, et tidsskrift, det funker ikke helt. Chateauneuf, det er liksom som å gå inn en dør og bare få en helt univers. Ja, så, vanskelig. En limerick, kanskje? Nei, det blir feil. Kanskje et par limericks. Ja, kanskje en hel bok av limericks. En limerick-samling. Finnes det? Ja. Er det noen her som kan rette det? Nei. Er det noen som kan sånn slam-poesi? Tror man mer... Kanskje en av oss kan komme inn i slam-poesi-verden. Interpretere det. Kan det være visuelt i tillegg, kanskje? Visuelt? Audiovisuelt? Og liksom, klarer du å få det? Problemet er jo at vi er sånne nerdete tidsskriftfolk, så vi vil ikke rappe, vi vil ikke gjøre noe sånt tull. Så kanskje vi skal begrave oss bak dataskjermen. Vi kunne kanskje laget en film, skrevet en film. God idé. Det er litt utenom det vi vanligvis gjør. Vi setter oss ned og skriver et filmmanus. Ja. Det er kult da. Skriver jo hele tiden. Ja, som handler om Chateauneuf. Funker liksom. Ja. Og den kan starte med at vi sitter her med datamaskinene, oss 4, og prøve å tenke ut hva vi skal lage en film om. Det var ikke så dum idé, ass. Nice. Du går for det? Ja. Det var en god idé. Der vi hører hjemme bak skjermen. Hvem skal være foran skjermen og kamera? Ikke en av oss. Nei, er du gal? Jeg har ikke nok hår. Han har briller. Hva med deg da? Ja, jeg kan prøve. Hvem skal jeg være? Hvor skal jeg spille? Meg selv? Gå rundt på huset, se alt som beveger seg. Det er en mulighet. Hvordan var den skrivegreia du var på med argument? Ingen problem. Jeg kan fikse. Hallo? Hæ? Alt bra? Ja. Nei, det var fint, men han duden der borte bare lignet sykt på en dude som hadde tenkt å kjøpe Chateauneuf, tror jeg. Kjøpe Chateauneuf? Ja, det var en eller annen SEO-admin-fyr. Ja. Jeg trodde vi skulle hørt noe mer ifra han, men I don't know. Ja, kommer. Steigst. Nei. Hei, hva var det du lurte på? Har du noen gang tenkt over hva disse vinduene har vært med på? Alt vannet som har rent gjennom. Alle nachspielene som har overlevd. Aldri knust. Husker du hva han japanske gitaristen het igjen? Tenker du på Takanaka? Ja, det var Takanaka det var. Takk skal du ha. Har du hørt noe mer om SEO? Ja, de trakk seg. De fikk ikke økonomien til å gå.
Hei igjen. Vi kom til veis ende nå straks, ser det ut som. Vi har ledd, vi har grått, vi har lært mye om hva det vil si å være, om den menneskelige tilværelsen. Jeg har kost meg kjempemye. Hva med deg? Du får det sagt du, altså. Men før vi sier oss helt ferdige, la oss først returnere til vår helt slottsmesteren, og se om vi ikke kan få nøste opp i noen tråder her før vi tar kvelden. Jaså, ja, har du sitter der? Yes. Ja. Tenker du på da? Nei. Ja. Nei, jeg tenker på det her bygget, og på alle folkene som har vært i det her bygget, og på alle tingene som har skjedd. Ja, og liksom, ja, alle de folkene som har vært her, som bare nå er ferdige. Ja. Og nå, ja, jeg har jo vært her så sykt mye. Jeg har vært her, ja, nesten hele tiden de siste 4 årene, når jeg studerte her. Mange timer på forskjellige studentforeninger, og sykt mange timer som slottsmester. Og det er liksom på vei mot en slutt nå. Og nå er jeg jo, ja, nå er jeg jo ferdig med masteren min, og jeg har fått jobbtilbud i Egersund, som er sykt nice. Det er en sykt kul jobb jeg har fått tilbud om, så jeg gleder meg jo til å takke ja til den jobben da. Men da blir det jo liksom ikke det samme lenger, da er jeg ikke her. Og det er jo litt rart. Og dere jeg kjenner kommer jeg uansett til å holde kontakt med, det er jo ikke noe stress. Men, ja, og jeg kan jo stikke innom, altså når jeg er i nærheten, hvis jeg er på besøk i Oslo, så kommer jeg jo innom uansett. Men det blir jo ikke det samme lenger, og det skal jo ikke være det samme heller. Så det er jo helt naturlig. Så, men, ja, jeg har hatt liksom så mye, brukt så mye tid her. Og når det da er vekke, så er det litt merkelig. Men det er jo fint at en ting tar slutt på en måte. En periode tar slutt, og en ny periode begynner, fordi det er jo sånn det skal være. Og det er jo viktig. Jeg vil jo ikke at det skal bare stagnere, bare bli stående igjen. Fordi, jeg vet ikke, jeg er ikke den type person, og jeg har jo klagt så mye på studietida også, på en måte. Sånn, alt stresset og alt styret, og hvordan det blir for alle. Og derfor er det jo fint å komme seg videre. Men det er jo litt trist fremdeles. Men ja, jeg vil jo ikke bare bli en som bare blir stående igjen, liksom, og bare henge etter og aldri komme seg videre. Sånn Arrested Development shit, liksom. Bare hige etter de gode, gamle dagene, de gode, ja, gyllene tider på gamle dager. Det er ikke meg. Jeg har lyst til å komme meg videre. Så ja. Men allikevel så er det rart hvor mye et sånn bygg som det her kan bety plutselig. Bare et sånn gammelt, grått kommunebygg som det her. Men ja, jeg føler liksom på en slags stolthet av å være en del av det her bygget, av å kjenne liksom på en tilhørighet, en stolthet til de her murveggene og betonggolvet og glassbyggersteinene som, ja, det er litt merkelig. Men, ja, det blir jo ikke det samme lenger når jeg flytter vekk herifra og kommer tilbake igjen. Da blir det liksom, jeg er samme vibe som på en måte, ja, barneskolen jeg går forbi hjemme, som er et bygg jeg en gang var liksom en del av, men som nå bare forteller meg om den personen jeg en gang var. Er bare en skygge. Men ja, allikevel så, ja, det er jo fint at det er trist, og at jeg
jeg synes det er trist å reise herifra. Det betyr jo at jeg har hatt en fin tid her. Og at det har betydd noe. Jeg vet at det har betydd mye for deg, William. Og Chateau Neuf kommer til å savne deg også. Men du er ikke ferdig helt ennå. Har du noen tanker om denne her, eller? Jeg har en plan. Jeg tror de sa and then I'll do this. Bare stå. Jeg elsker det. Nice. Alt for mange godt der. Ja, men du, den her skal du ha. Perfekt timer. Ja, stemmer det.